Det er første året Kongsberg Vinterfestival går av stabelen. Det er første året vi har klart å samle så mange. Så kommer 5000 mennesker på lørdag. Lørdag 22. februar, da har vi et gediget byggerhopp på Nybro i Kongsberg. Hele bygget er en omlag 80 tonn tungt. Det er 70 meter langt og 21 meter høyt. Kongsberg Vinterfestival er en storsatsing i jubelåret 2014. Dere er med på en verdenssensasjon midt i teknologibyen Kongsberg. Og med det så erklærer jeg Kongsberg Vinterfestival for åpnet. Da vil vi da komme ut i litt skilt i rekkefølge. PC Fosse, oi, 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 oi. Setter dagens første dobbel. Det er lov av en kaketine. Det hele startet med for noen år siden, hvor jeg kom på tanken at jeg har lyst til å gjøre noe mer i den byen jeg bor i, skape noe mer enn Snåstokk. Jeg har lyst til å få til enda mer og gjerne senter opp snart. Jeg har lyst til å gjøre noe som ingen har gjort før i verden. Det var sånn først tanken kom opp med å bygge det hoppet på brua. Jeg husker første gangen vi snakket om dette her, var jo året i forveien. Det var jo under Marken og Snåstokk i 2013. Da var det første gang vi begynte å tenke på at skal vi få det til. De fleste syntes det var kjempekult og gøy, men jeg ikke sikker på om det var så mange som hadde troet på oss. Utfordringen var jo at vi sto jo der i august et halvt år før det skulle arrangeres, og så måtte vi bestemme om vi skulle gjøre det eller ikke. Og det er jo noen som på en måte må trykke på en knapp og si at vi gjør det. Vi hadde jo på en måte ikke noe penger, og vi hadde bare noen folk som var veldig tente på en idé. Så ble jo det spilt opp for å få til noe spesielt på brua og få folk til å komme til sentrum da. Da ble det en idé som egentlig ble blåst liv i da. Og for første gang i min historie i hvert fall, så var det sånn at jeg fikk henvendelse fra de store bedriftene og sa at vi hører noen rykter, stemmer det? I så tilfelle så har vi veldig lyst til å være med. Ja, altså Vinterfestivalen er jo da utgangspunktet en uke med en helg i begge ender som vi fyller med innhold. Vi startet nå med hoppet på brua. Det var lørdagen hvor vi liksom hadde en kickstart på hele Vinterfestivalen. Og så skjedde det aktiviteter hele uka igjennom. Det var marken, det var Tivoli, det var kirketorget var fullt av barn og unge som koset seg på Tivoli. Jeg vet ikke om noen andre steder i Norge eller kanskje i verden hvor det arrangeres Tivoli på den kaldeste og mørkeste tida av året, annet enn i Kongsberg. Det var masse boder, det var sukkerspinn og bomullspølser. Nede på Bergverksmuseet så var det markedshandel i Smeltpytta, hvor det var alltid fra kniv- og klokkemarken til utstillinger. Det som er interessant er jo hvordan mekanikken virker da. Det er ikke så interessant med nye kvartsrør og sånne ting som det er med gammel håndverk og mekanikk.
Så vi har jo klokker i monteren her fra 1700-tallet og fram til kan du si, krigen, annen verdenskrig. Kniv og våpensamler. Og da er jeg på fargen jeg får brev herfra hvert år, at jeg er hjertelig velkommen med en skamlese. Ja, det er jo ikke verst. Så dette har vært i hvert fall 10-12 år. Ja. Så her er vi trivelig. Men så skal jeg åpne. Ja, der sitter en ridder, men de er litt fine med litt av hvert på klinge år, skjønner du. Og det som er helt ille, er at jeg har fått en datter som bor oppe her, så nå kan jeg være her hele uka. Jo, jeg er Falk Håndverk, Hege Falk-bilden heter jeg, og søsteren min og jeg, vi driver med saueskinn og lager masse produkter av det. Så forskjellig, vi driver også med skinnfeller etter gamle tradisjoner og med trykk eller stopp på puter og ja, litt forskjellig. Under vinterfestivalen så ble det da i forkant sendt inn forslag på ulike oppskrifter på jubileumsøl og Kongsbærøl, sånn at vi hadde da besøkt blant annet av Petter Nome og flere fra Bryggeriforeningen, som var her og kåret årets jubileumsøl og jazzøl. Det er jo så at i år så skal vi brygge øl til jazzfestivalen og til Kongsbærøl jubileumsår. Så hva vi har gjort for någonting är att vi har haft en hemmabryggarkonkurrens med folk både fra Kongsberg och fra andra platser. Fargen er fin. Jo, det er sant. Ja, det er skummet også som vi skal være også. Den går ner. När det första taget är så väldigt, väldigt sprudlande. Nu... Har du inga fler kommentarer? Nej, men du känner att det är en smakare. Ja, det är galt. Ja, det är så här det är. Kongsberg og Numedal har jo mange år hatt en tett relasjon, og så mange tenker jo Kongsberg i ett med Numedal. Så i år hadde vi da invitert flere fra Numedal til å ha sitt eget Numedalstun. Så de hadde sin første åpning som eget del av Kongsbergmarken i år. Det var alltid fra smak på Numedals mat til hundekjøring fra Langedrag. Anne-Greta jobber på Langedrag, så er her på stand. Vi har med oss 6 hunder. To av de ligger her og slapper av litt nå, mens de fire andre er der ute og tar kjøretur rundt kvartalet. Det var skirenn. Mange unger, selv om ikke været var på vår side denne gangen her, så var det masse unger som koset seg i skiløpene. Det er ganske stort. Gå på skirenn med storskjerm bak seg og se seg selv på storskjermen når man gikk på ski over Nybro i Kongsberg.
har gått 500, og du har fått 2 medaljer. Hva syns du om det? Det er fint. Hva skal du gjøre med de 2 da? Det er fint. Og nå kommer du til å komme til å gå enda mer på ski framover, kanskje? Det er veldig moro å se at de koser seg, og foreldre og besteforeldre står og heier, så dette har vært veldig, veldig gøy. Ideen var jo vild. Veldig mange trodde at det ikke var gjennomførbart. Og da er det jo ekstra gøy å være med på å klare å få gjennomført en sånn ting. Når da Roger kjenner oss fra Isaksen sier at dette gjør vi, dette skal vi få til, så skjønte jeg at dette var faktisk mulig å gjøre. Da er vi i gang. Det er lørdag 15.2. Klokka er 06.00 cirka. Vi har ikke helt vær med oss, men vi har med oss skikkelig arbeidskarer. Dette går kjempebra. Ja, Ola, hva tenkte du på lørdagsmorgen? Hva er det du har satt i gang? Ja, hva tenkte jeg da? Jeg ble i hvert fall ganske ydmyk når jeg så alle de menneskene som stod klare for å jobbe i regn, snø, vind klokka 6 på morgenen. Så jeg tenkte at dette her blir utrolig bra. Dette her er utrolig morsomt når du ser hvor fort det går og hvor mye, hvor store endringer det er fra dag til dag. Så er det veldig gøy at alle er med og bidrar. Det som jeg synes er kjempespennende er jo hvordan man klarte å sitte rundt samme bord. Altså, alltid fra 3 ulike idrettslag som egentlig kanskje ellers konkurrerer til ulike bedrifter som ellers kanskje var konkurrenter. Hvordan vi satt rundt samme bord og prøvde å få til noe sammen, uten at det var noe som helst gnissel eller tull. Alle hadde et ønske om å, yes, dette får vi til. Dette klarer vi sammen. Og selvfølgelig hadde det ikke vært for alle dem som stilt opp både med arbeid og penger og løsningsorienterte folk. For uansett hva vi ba om når, så stilte folk opp og fikk det til. Så vi var løsningsorientert og fikk tatt utfordringene, men det gjorde absolutt dem som var med oss også. Jeg tror ikke det ble så svært det hoppet som det ble når vi fikk det opp. Det så så lite ut på tegningen, men det ble stort. Å kunne være med å bygge stillaset og henge. Du begynte å passere 20 meter over lågen da. Ganske sprø opplevelse. For da hadde du på en måte ikke noe plate eller noe som dekka for ned da. Så du så jo på en måte rett ned i lågen. Det var masse utfordringer. Det startet helt fra planleggingen, så var det utfordringer. Det var utfordringer med trafikk, det var utfordringer med stenging, det var utfordringer med bygging. Været ble jo en utfordring også, selv om det lykkes vi med. Så utfordringer var det underveis i hele perioden. Snøheising gikk jo ikke akkurat som vi hadde planlagt, så da endte jo med 3 forsøk. Først var det å heise kran, eller lastebil med kran og lemping av snø, det gikk jo ikke. Så prøvde vi diger fres for å frese opp snø på unnarennet og landinga. Det gikk jo heller ikke, så da endte det på at vi måtte få inn en 20 meters mobilkran til. Så 9:30 torsdagskveld, så var det heising med første snøseiler med mobilkran. Så men det er moro da, med moro med litt utfordringer.
selv om det ikke gøy, for alle så positive og behjelpelige med ting. Annen ting vi ikke hadde tenkt på var når vi, hver gang vi løfter med mobilkranen, så svinger jo, den kunne ikke stå så langt tilbake at den ikke svingte over 134. Så for hvert løft vi tok ut på brua, så måtte vi stenge hele 134. I det han svingte seg inn på brua, det han svingte seg av brua igjen. Det var jo ikke noe vi hadde tenkt på, hva? Så da var det jo full runde med veivesen igjen og godkjenninger og folk på veien og hele pakka for å få gjennomført det også. Vi visste jo det at vi kunne risikere at det var dårlig vær, som gjorde at farta kunne bli dårligere. Vi visste det at vi kunne ha manko på fart, altså i forhold til vær. Så vi måtte jo bygge opp litt rann og justere oss litt rann på fredagen, men det var jo i planen at det var meningen at hvis det var for dårlig fart, så måtte vi enten bygge oss litt rann opp, eller gjøre noe med før du kommer opp til hoppkanten. Status nå er nå, setter vi opp reklameseil, så bygger vi oss opp enda litt høyere på toppen for å være 100% sikker på at vi får nok fart. Status, legge ut snø, prepping av hopp, prepping av landing. Her er vi nå. Men nøkkelen til å få det til er på en måte samarbeid, det er ikke noe tvil om det. Få riktige personer til å gjøre riktige ting og ha nok folk til å gjøre ting da. For det bommet vi nok litt på, vi hadde nok litt for lite folk til å gjøre ting. Men det er igjen at det ble litt mer enn vi trodde. Jeg synes vi fikk det til, og hvis vi møtte på noen problemer, så var det ikke snakk om hvem som skulle løse det, det var vi løser det. Det var ikke noen større problemer enn at vi løser det sammen. Alle var kjempeopptatt av sikkerhet. De var veldig opptatt av at skal man være med på dette her, så var det viktig at det ikke ble noen sånne store overskrifter om at ting var kaotiske og katastrofer. Ja, vi var veldig spent når vi planla dette her, og en av de første rundene vi hadde var jo med kommunen og spørsmålet i forhold til å stenge brua. Vi prøvde å kutte ned på tida vi stengte brua, men det som var det aller viktigste var at hele tiden var sikkerheten. Det betydde at vi måtte ha noe slack for å ivareta sikkerheten. Vi diskuterte også i forhold til hva gjør vi, andre alternativer. Så tror jeg at folk i etterkant har glemt trafikkkaoset, for å si det sånn, mens man er mer opptatt av at vi fikk det til det vi gjorde. Publikum, er dere klare for siste runde? Ja! Ja! Da vanker en Samsung Galaxy Notes nettbrett. Gratulerer! Applaus, folkens! En sprø opplevelse er å kunne gå på Nybrua og så kjøre 7 etasjer heis, ta på seg brettet på toppen og kjøre ned. Jeg kan ikke si at det er veldig mange som har gjort det. Jeg tror ikke man hadde sett for seg det her med kvelden, mørkt, lys, musikk. Enormt mye folk. Jeg tror aldri det har vært samlet så mye folk i Kongsberg sentrum ever. Stemningen. Når du ser liksom pariserhjulet i bakgrunnen, og du ser hoppet på brua, og du ser lågen, så var ingen av oss, tror jeg, som hadde fattet det. Selv ikke hopperne. Selv ikke de som stod på toppen der ante hvor stort det var. Som de sier da, gå inn i en heis, kjøre 21 meter opp på en bru, og så komme ut på hoppkanten og se ikke noe annet enn masse mennesker og vann på hver side, og det de kan best, nemlig hoppe, det var helt, det var magisk for dem. Det var like mye magisk for dem som det var magisk for oss. Kom igjen nå! Ja da! For en landing! Alexander Erdal stopper! Men altså, det er jo før i tiden så var det mer sånn stiv og splitt og alt sånt, og nå gjør det jo sånn snurre minutt, og det er jo helt glad Mathias, det han klarer å fullføre på de få sekunder han har brukt da. De kjører semifinale, og vi skal kåre hvem som skal videre til finale. Og det er ikke noe vits å ha igjen stemme klokka 11 i kveld, for det er nå vi skal lage liv i Kongsberg. Husk at det her blir sendt på TV! Bestemt at vi skal ha vinterfestival igjen. Det skal vi fortsette med. Tror du ikke det blir noe hopp på brua neste år, så blir det et lite et kanskje?
Så, men det kan henne leve videre senere i enda større grad, det. Det var noe veldig spesielt vi fikk til. Og jeg tror det at veldig mange Kongsberg er glad for at vi tørte å satse og gjorde det her, så håper jeg da at dette kan være starten på å gå videre på vinterstid. Selv om det ikke blir noe hopp på brua, så kommer vi til å utvide vinterfestivalen som begrep. Det betyr at vi kommer til å ha skirenn, vi kommer til å ha masse vinteraktiviteter, det kommer til å være Kongsbergmarken og Tivoli og Bodø. Det kommer til å være telt hvor vi har det gøy og koser oss på vinteren i Kongsberg. Vi håper på at det kommer enda flere nye ting inn i den vinterfestivaluka til neste år. Så selv om det ikke blir et hopp på brua, så blir det kanskje et hopp et annet sted eller helt andre aktiviteter. Dere som har vært her, dere har vært et fantastisk publikum. Alle dere som har jobbet her har gjort en helt vanvittig innsats. Dere har stått på døgnet rundt for å få det her gjennomført. Og jeg bøyer meg i støvet for alle dere som har lagt ned så mange timer. Tusen hjertelig takk til alle sponsorer som har vært med til å gjort en helt sinnssyk greie her i Kongsberg. Det er ikke ofte det skjer. Det er første gang, men jeg håper ikke det blir den siste.